Høgt til fjells. Like oppunder Hardangervidda ligger Sætra presteroi i Tinn kommune i Telemark. Her er det 10 kilometer til næreste nabo, og kortere vei til vidda, fisken og reinen enn til næreste bilvei. Ja, det begynner å bli bra nå. Det er generatoren, eller bensinaggregat, som befinner seg inni her. Det har føyka så voldsomt i 4-5 dager. Så må ha fram den hvis jeg skal få noe 220 volt. Strøm i Sæterbua er ikke hverdagen her. Nils spar fram bensinaggregatet bare for de viktige tinga i livet. Det er det at jeg er svak for noen av sivilisasjonens goder, som for eksempel hjemmelagd cashew-sjokoladepålegg. Så det har jeg planer om å få til, da. Ja, når jeg får strøm inn, så ja, da skal jeg fyre opp kjøkkenmaskinen, da, og få lagd pasta av noen cashewnøtter. Nei, det blir sjokoladepålegg. Men det går jo utenpå alt du kan tenke deg å finne i noe som helst butikk. Så det skal bli pålegg på pannekaka. Nå har vi den. Selv om det er litt plunder og litt utfordringer, så gir det jo også veldig mye, da. Ja, det er ikke vondt å gå på arbeid her. Det er veldig velegnet for å introdusere folk for barfotlivet her. Det er såpass snilt landskap og terreng. Det Nils kanskje får størst livskraft av i riket sitt, er det kalde kjeldevatnet rett ved Sæterbua. Det er jo ekte kildevann som kommer opp av bakken og har med seg en unik signatur fra de krystallene og mineralene og alt det passerer på sin vei opp igjennom. Jeg koser meg for hver slurk vann jeg tar. Det er en glede å drikke vann. Og i gamle dager så var det jo kilder hellige rundt omkring, noen av dem. For meg så er også oljevannet, eller kildevannet, hellig. Vatnet har også mer jordiske kvaliteter, som at det gir Nils kald mat å drikke selv om sommerdagen er varm, og det ikke finnes strøm i mils omkrins. Ja, her er kjøleskapet. Her er rømmelager og fløte. Når det kommer molter til gards, så blir det moltekrem. Nils, nå skiner sola, og det er godt og varmt. Blir ikke det lunket oppi det, da? Nei, vi kan prøve å stikke hånda oppi. Du greier ikke å holde den så lenge, tror jeg, før du må dra den ut. Kanskje kaldere enn de fleste moderne kjøleskap, og uten noe dur. Det er klukk, klukk, klukk. Vakker lyd å høre på, spør du meg. Det er en del av rikdommen her, det er faktisk også lydene. Elvesusen. Vinden når den river i bua. Knitringen fra bålet og ovnen og klukkinga fra bekk og oljevann. Kan hende var det dette Nils drømte om.
å være fri og i fred på fjellet. Den gangen for 4 år siden da livet gjorde et omkast. Nils hadde lenge kjent på at ekteskapet ikke var som det burde være. Og på samme tid vaks frustrasjon over den norske staten. Jeg hadde lenge følt meg som jakta vilt, med skattekrav som var helt urimelige i forhold til hva jeg tjente. Og så var det Norge som krigsnasjon i stedet for fredsnasjon, for eksempel. Det var mange ting som tårna seg opp. Så da fant jeg ut at jeg hadde ikke samvittighet til å være en del av systemet lenger, sånn som systemet hadde blitt. Så da brant jeg passet og leste opp en deklarasjon foran Stortinget. Jeg, det levende mennesket Nils Torsteinsson, Presteroi, kan ikke lenger undertrykke min samvittighet og stilltiende godta det bedrag og de overgrep som foregår gjennom nasjonalstater. Brenna passet, det er kraftig symbolbruk. Ja, det kan du si. Men det er kraftig kost, det som jeg protesterer mot også, da. Nils kunne ikke lenger akseptere det han mente var urett. Han brøt tvert og flytta alene opp til Presteroi. Det handler om at jeg skal kunne se meg selv i speilet og vite at jeg står for noe. Ja, i all enkelhet så handler det om at jeg ønsker å leve et enkelt liv med høsting av naturen, et jeger- og sankerliv da, som jeg er født inn i, og som jeg mener er en menneskerett å kunne opprettholde også i et moderne samfunn. Det er jo ikke systemet bygd for. Nå er Nils langt vekke fra systemet, på vei inn på vidda, for å bygge opp at jaktbua, som han kjørte material til med snøskuteren i vinter. På veien dit må middagen fiskast. Det er bare det at bekkeørn ikke er så enkel å få has på. For folk flest i alle fall. Det er mange som klager at det er dårlig med fisk, da. Hva er hemmeligheten din, da? Nei, det er ikke noe hemmeligheter egentlig, annet enn å følge nøye med og ja, ikke vise seg mer enn høyst nødvendig, da. Jeg sniker meg jo liksom innpå kulpen til å begynne med, og så fisker nærmest meg, og så lenger og lenger unna, da. Og det er ikke noe vits å hive om igjen på samme sted. Du må liksom fiske av systematisk kulpen, da. Og prøve å lese strømmen og la flua gå naturlig i vannet. Og så er det tilslaget er selvfølgelig også viktig, da. Når vi står her og ser på deg, Nils, så du er ikke som alle andre elvefiskere. Nei, du tenker på utstyret. Ja. Nei, det er varmt, og det blir liksom litt kombinasjon av bading og vassing. Så er det det at jeg har tilgang. Det er liksom ingen begrensninger, da. Jeg trenger ikke å stå tørt. Ja. Og da er jeg skikkelig i jorda og koser meg. Ett med elementene. Men du blir ikke flau, da, av å gå sånn? Nei, altså regnskogen er ikke flau over å gå naken, og det er ikke løyskatten eller småspurven heller. Hvorfor skal jeg det? Når kommer det folk, så kan de jo bare gå en annen vei hvis de ser meg, og ikke vil se en naken mann. Og for meg så er nakenhet den ultimate åpenhet, ærlighet og sårbarhet. Hva er det du egentlig skal i dag? Nei, vi skal jo egentlig opp på Mure Steinbu, men det er vanskelig å gå forbi de beste kulpene uten å slenge litt, og så er det planlagt middag i dag er jo bekkeørret med rømme og agurksalat og nypotet. Inne på vidda er blindføre og snøfåk mange måneder unna.
Og høgsommers er det litt enklere å finne den krasafarne jaktbua. Ikke slå den helt i filler, da. Men jobben med å gjenreise bua er fremdeles like stor. Og løfta like tunge. Oi, det var nesten. Skal jeg ta i med det? Oi, nå trår du på foten min. Det var skodd, vet du, mann. Det er det. Så det vil heller være barbeint her enn med sko. Ja. Og hvis det er sko uten vernetupp, så det vil alltid heller være barbeint enn med sko. Ja. Jeg ser du har fått hjelp. Det er det! Olav, Sterk-Olav det der. Det ser ut som det er krefter i han. Det er mye mat i hanget. Det er helt sikkert. Gammel idrettsmann. Og så går Olav Jensen i ringen i diskos i annen omgang i kvalifiseringen. Nei, omtrent som i sted. Diskosen datt ned på 60 meter streken. Jeg var på landslaget i 20 år, og ja, jeg var jo studentmester i USA, og olympiske leker i Barcelona, 13. plass, og et par VM og 15 medaljer i NM og 3 gull. Og Han tar sin tredje NM-titel i diskos. det var en lidenskap det òg. Det var det. Men den der kan du ikke ta alene, Olav. Nå må du gi deg. Du er gæren. Jeg må bare... Nå må du ta det med ro. Ja. Han er helt galen. Så det er klart det er gull verdt å ha med Olav. En liten takk til toppidretten fra Høgfjellet. Ja, det er jo ironisk også, for jeg har jo alltid vært motstander av toppidrett, i teorien. Men i praksis er det greit? Ja, akkurat nå er det veldig greit. Og med hjelp av toppidrettsbygd muskelkraft reiser muren seg. Så det må jo være på bredda av det vinduet, og det er vel så breit omtrent, det vi har stående der nede. Ja, stemmer. Ja, stein. Bua kan gi ly for fjellfolk i den ytste nauda. Det kan jo oppstå en sånn situasjon, og det kan jo ikke bare for meg, men for andre. Jeg har ikke planer om å låse denne bua, den kommer jo til å være tilgjengelig for dem som måtte bruke den, og ikke jeg er her. Hvis de farer fint, så er det bare hyggelig det.